Hallo, jeg Lima Alpha 6, November Charlie Alpha. I den her videoen vil jeg vise wireless set nummer 62. Det en engelsk transceiver som produsert I 1945. Og den går på 12 volt, så den har en 12 volt inngang direkte her med motoromformer innvendig. Og det også en transceiver med en frekvensinnstilling. Så at både sender og mottager går på samme innstilling her. Den har innebygd antennetuner her med en kondensator og en rullespole her. Og den har både AM og CV. Nå skal jeg koble den opp her. Da kobler vi på et bilbatteri. Her mikrofon. Og de her snodige kontaktene her mikrofonkontaktene. Her en høyttaler med forsterker, så jeg plugger den I sånn. Her har jeg et jordplan. Kobles på her. Her har jeg en antenne som 50 meter lang, henger 10 meter høyt I trærne. Kobles på antenneterminalen sånn. Da vi klarer det. Til å sende, så skal vi prøve å skru på strømmen her. Nå tuner vi antennetuneren. Sånn, da vi klare til å Så prøve å gjøre et oppkall på 80 meter CV.
Ja, det mottatt. Ja, det første gangen jeg kjører AM på denne, så jeg håper at du kan lese meg. Jeg går jo kun ut med 1 watt. 1 watt her fra Siljan i Telemark, Vestfold fylken. Hvor mange watt kjører du med over? Det LA5 Mike Tango. Jeg tror jeg kjører med en 15-20 watt. 15-20 watt. Ja, det mottatt. Nei, det var litt artig å kjøre med kullkornsmikrofon og wireless set nummer 62. Så det her fungerte jo utmerket da på den avstanden. Det vel sikkert over 100 kilometers avstand, over. Ja, nå 6 november Charlie Alpha, det LA5 MC tilbake. Ja, Knut og H, mitt på kirken her i Solø. Kirken her i Solø, så det jo en ganske betydelig avstand. En ganske betydelig avstand. Og det jo utrolig at det går med bare 1 watt da. 1 watt. Så det 62 setter vi. Det ser ut til å fungere bra, Helge. Eller 6 november Charlie Alpha, med LA5 MT. Ja, det mottatt. Det greit. Da sier jeg takk for QSO'en. Det her har vært veldig artig å få det til å virke på den måten det vi gjorde nå. Jeg har en ganske fin antenne her da. Den 50 meter lang og ca. 10 meter høy, og så den ser ut til å funke bra. Ok, takk for praten. 73 LA5 Mike Tango. Dette Lima Alpha 6 November Charlie Alpha over. Ja, da jeg tilbake fra turen, og jeg vil komme med en liten oppsummering. Sambandet fungerte meget bra. Med 1 watt telegrafi og 0,6 watt AM, så klarte jeg å oppnå kommunikasjon på 185 kilometer. Det som fungerte meget bra var modulasjonen. Meget god AM-modulasjon. Det som er svakheten med den her, det er først og fremst den akustiske støyen fra omformeren innvendig. Bråker noe enormt. Og strømforbruket er ganske høyt, 3,5 ampere på 12 volt ved mottaking. En annen svakhet er frekvensinnstillingen her. Altså 80 meter, det er jo dette lille området her. Det er hele 80 meteren. Umulig å så avlese riktig frekvens. Derfor så må denne her benyttes forhåndsinnstilte kanaler. Det fungerer ganske bra. Så frekvensen må innstilles før man drar ut på oppdrag. Ja, det var filmen om Wireless Set 62. Og hvis du likte den, kan du trykke på abonner-knappen og skriv gjerne en kommentar under. Takk for at du kikket.